forbruket på skolene, store arbeidsplasser og institusjoner, så er forbruket mye større. Allerede du som vi har våknet opp, ser opp og lagt fra oss telefonene, ser det ut som at det er dere voksne som har lagt ansiktene i telefonene. Det er vår fremtid, men vi trenger dere voksne til å hjelpe til å rydde opp. Sånn. Flere her, også lokalt. Slipp alle også det hos oss. Folk trenger arbeidsplasser, men miljøperspektivet og miljøavtrykket mot helseplass til helt, på en helt annen måte når vi skal etablere en ny arbeidsplass. Jeg kan love dere tre konkrete ting der som jeg blir hjelpet som ordfører. For det første skal vi gjøre en klimavurdering av alle større avgjørelser som vi vurderer økonomiske konsekvenser. Vi skal også vurdere de miljømessige konsekvenser. Og så skal vi utarbeide et klimabudsjett og et klimaregnskap i kommunen, så vi kan se hva vi gjør når det gjelder å få ned utslippene. Det andre jeg ønsker å gjøre, det er å opprette et eget ungdomsråd for klima, som skal holde kommunestyret i ørene og sørge for at ungdommens klimaengasjement får en fast kanal i våres kommune og kan fortsette. Og det tredje jeg vil gjøre, det er å opprette en kommunes klimaråd med næringsliv, fagfolk, politikere, men også med representanter fra de politiske ungdomsorganisasjonene og næringsorganisasjonene. Det er de konkrete tingene som jeg ønsker å gjøre.